Ja, det var Mountain Sound of Monsters and Men. Ja, vi da nu finner Hannes Samro inne i Rasarummet her beint, og velkommen Hannes. Takk for det. Hvor har vi bitt her kom inn i det? Ja, altså det så Rekve Mikkelsen, han fikk så bra funder på mitt i rågan, og jeg var beint vi, så jeg skundde meg bare om han at ta det fyrjan, så jeg var standby. Og det skal ta oss om til Oli Jokon, så nå det så løs at Rekve var senast, og det sin så igjen, den 2 veker siden, det beint og en kappingen byrja her. Og minnes rett så leder det brakkelig jo å si jeg vil atla vinne til 3 delt, og det er som vi får en ånga motstøve, og det er for et genga strukande. Men vi kvarst verleisen en annan, til vi har spalt hver dister. Den 4 disteren var mot NSOI, og heimavedle. Og det her Jack Øyla var byrja, vi hadde unga leikare, hit var gamle rutinere, så gamle var førstedelsleikare til NSOI. Han er Helge Pedersen, Sonne Pedersen og sånne, som har spalt beste delene før, og jeg halte det var spurt av en distan, så hadde det samanlagt spalt 1000 dister av beste linjen i fargen. Og vi var unger, og vi runde fra dem, det var et problem, men vi fikk bare smal, og det hadde, jeg vet ikke hva det hendte, men det hadde en halva møllega, så var det fra right 0. Så vi sverre etterpå, og på 1-1, så nå tror vi ville på det, men arbeidsstida så var det 4-1, så det var sånn chillt. Men det var kanskje så reality check vi finker. Men det kom i fyrdingen at, gjør det ikke? Jo, vi gjør en så great comeback. Vi har noen donare leikere som kanskje ikke har, som kanskje hadde talentet til å være yngre, men som annarkvørst valgte skolen framom, eller ble skatter av vennene, så ikke kunne satsa 100% på fotboll. Men diktene framvis her, men det har kanskje ikke bare kroppen til det. Her tog seg alt her, og vi kom så at og vi stått det lenka. At man har 5 minutter, eller vi skårer faktisk 5, så Jan var 4-4, så det kunne jo, det var et ordentlig som mal-orgy her i Gondadal ta vi spalte. Og det var så 4 distren. Vi har så rent av vant, og så hette skulle ikke bedre, det blir til, vi er mans, vi kunne ikke ta på meg så gamle. Og vi spalte så, vi helt der, enn så var gamle, men da vi så møtte på 60, det sørste lærde, da måtte vi oppå de eldre mannen, så det enn så var unge mans i måned på 60, da var det Jan Petersen, og jeg kan si det, Andreas Christian Hansen, og alle disse her, og Herbert Lån, så da fikk det enn at vi reality check, og vi tappte så Sintjaten 3-0. All right. Det var så kanskje ikke akkurat han drømmer byen som Rekve nå kanskje forutser, eller? Nei, tvärst måte, jeg halte vi var kanskje ui så høyr hatten her byrja vi. Løtte kanskje ui så brakkelig ut til så sendte ikke, hette her vi er i tjokken, og det er som kjenner sin fotball, det minnes sin Liverpool, det er vi da, men da som kommer stitch, så ender man rett atterlig. Ja, han så øyelig i på stokken med at over og underord det eneste gode linje i kappen, og derfor var det en syngjende finale med til Teibai-linje. Og ikke andre en gang chans. Nei, det var, jeg kan si at vi var faktisk samfunnet om det, inntil vi møtte først på NSOI, så fikk vi det sånn, reality check, og da vi møtte på 60 Jan Petersen og Magna Lætjen, så bare hoa, hette her vi ikke bare. Så, da til sagt, så her var vi nægget distretter, og vi var rett og gå med NSOI, og vi var bare øyne klasseter og fant den første distren. Jeg skal ikke si at det ikke omøvelig til åkken at spille åkken vi Kanskje det så ølene som tid drekker alt noe dist. Ja, det har godt vært at nærmere timene har vært det ikke frem om, men vi har lagt støy at det ikke kveld 4, og det ikke åren, og vi røyner venner så smivust til jøkken vikna. Så jeg trykker ikke til tannparsen, jeg trykker bare til hinnelinjer go, og det som det kan vi spille åkken, vi spiller for stortleggere. Det er ikke det hinnereisende, men det her var det dikter som spiller ikke mer, synes jeg det. Nu så kom jag efter det 4 disten att han hade det 18 för vi tre målen fire det där. Jag hade vi rönte men det var så kallt. Det var så jävla kallt ute. Och männen det är alltid det tröstar sig shirtliga så och att man alltså helt ärligt det mellan 20 och 24 så här. Att ha man spelar 4 mot honom som 4 plus alltså det är matcher som man häver till bracklig ungdomsliga till. Det aldrig kvar var sen det så. Men hur så sagt jag kallt någon? Nej, ta alltid männen repa att man. Så du går vanligt så att de helst på Disney Show Ginger akkurat som Atlan. Ja, vi spelar så att det lägger en mot Björn och Fjärs hemma klockan 6 till så 18 Gis och Höjvik spelar mot det bestämmer. Det är nog spännande det. Vi spelar nå
Och så kan så det alltid det har vi så vidare nu för sig kan det vant till vara till andra det vi där bidde och ni hela ena för när det tvärförna. Så det är mer att men det kan lugga sig att gentna Jokon spaldi jar. Gently Jokon. Mot Gisa säger det minns kan det Gisa Lea. Och det är bara 0-0. Och det har varit faktiskt nog stort level vid så att gentna spela och jag var inte skeptisk att börja vi. Men här var det ord den lugga va. Det har varit och visst nu har vi möjligheten till att vi vänjer ju månader från Nutch till Tutcho och Mikta från Nutch till Tutcho. Så öll välkommen. Alltså jenter och dranger öll välkommen. Det här är en center som och jag följer i Danmark, bara förjon. Och vi har samma koncept och samma sammanhåll och till för öll och en och kvar som har spelat fotboll till bara med upp månader till Mikta från Nutch till Tutcho. Det är spännande på några månader. Slätts. Super Hannes. Jag vill säga tack för det och önskar dig en god ett nu. Ja, tack för det.